Gressholmen er i dag et lite paradis i Oslofjorden. Det er en del av et naturreservat, så her hører man ikke så mye annet enn fuglekvitter og litt motordur på en rolig dag som det her. Men Gressholmen har nok vært et av de mest støyende stedene i fjorden. Her var det ikke bare flyvehavn gjennom mange år, Norges første til og med. Men det var også skytebane som holdt på her i mange, mange år. Det er ikke så mye spor igjen etter den, men vi finner en anvisermur som står her med litt hakk og litt moderne graffiti. Kristiania Skytterlag starta skytebanen her i 1864, og de hadde faktisk kontrakt her helt til 1990. Da tok kommunen over retten mot at de rydda opp etterpå, for det her har det nok ligget mye metallskrammel rundt omkring. I rekordåret 1913 så ble det avfyrt mer enn 188 000 skudd her, så her smalt det omtrent i ett. Det var et svært skytterlag med over 3500 medlemmer. Sikkert folk fra omtrent alle lag av samfunnet i Oslo, som plaffa løs så mye de ville her ute. Selv om det sikkert var en fin hobby, så kan vi jo nyte stillheten litt i dag og glede oss over at det her har blitt et rolig paradis igjen. Rundt midten av juli 1927 så letta det første sjøflyet fra Oslo flyvehavn på Gressholmen. Her kan vi fortsatt se at hangarene står. De har blitt tatt over av småbåthavna. Her var det også den aller første flyvehavna som ble oppretta i Norge. Dette var vel et greit sted å legge det. Her var det lite bosetning. Lilleborg Fabrikker hadde åpnet et såpekokeri en del år før, så det var et illeluktende sted. Så hvorfor ikke legge det på den minst attraktive av alle øyene, som i dag er kanskje en av de vakreste. Lufthansa var blant de første som fløy kommersielt her. Denne flyplassen ble veldig, veldig aktiv. Først så trodde de at ja, det er vel ikke marked for masse passasjertrafikk, men det viste seg at jo, det var det. Faktisk så mye at etter bare 11 års tid så la de ned det meste av aktiviteten her. Og så fikk vi Fornebu, som jo i dag selv er nedlagt. Det var fortsatt en del aktivitet, så det siste sjøflyet forsvant ikke herfra før 1952. Men passasjertrafikken den gikk over fjorden til Bærum-sida. Og når man sitter her i denne rolige, levende havna, så tenker man jo på flyvehavna som var her en gang. Og det er jo det som er grunnen til at vi kaller det lufthavn og flyvehavn. Det var rett og slett en havn for sjøfly opprinnelig her. Så da fikk vi inn det begrepet. Og en kan tenke seg, når man ser den rolige fjorden i dag, hvordan det var med et støyende sjøfly som dro opp i fart for å komme seg i lufta. Var man utpå her i robåt da, så gjaldt det å komme seg unna raskest mulig. For vikeplikt fungerer ikke helt greit når det kommer et sjøfly i god fart mot deg.